Hallo, hallo, det er Anodexio, og velkommen tilbake til Cities Skylines. Da blir det 14 episoder til, folkens. Det er 14 neste dagene, så blir det Cities Skylines på kanalen igjen. Det var stor etterspørsel, og det var masse folk som trykte like og sånne ting, og fulgte med på det i forrige 15 episoderne. Så det er gøy, det er gøy, så derfor velger jeg da å fortsette med Cities Skylines. Vi skal selvfølgelig fortsette på samme kartet, der som er slapp, og legg god merke til at denne... hva skal man si, de neste 14 episoderne nå blir ikke kalt sesong 3 eller noe sånn, med tanke på at dette er tre ganger jeg spiller inn Cities Skylines. Det blir bare episode 16, så det blir bare videre og videre og videre nå til det har gått 14 episoder til. Og vi kjører akkurat samme regelen: hvis dere vil ha mer enn de 14 episoderne, så trykker dere like. Så enkelt er det bare. Yes, det er en del trafikkproblemer. Det var liksom det vi jobbet en del med i forrige serie, for å si det sånn, eller forrige økt, kaller vi det økt. Som du ser her, så er det veldig mye kø. Så vi har et problem, og det det basically går på er det at det er for mye trafikk her. Det er for mange som kjører ifra hjemme og skal ned her og jobbe og sånne ting. Men, slapp helt av. Det var en del som klager liksom på det at det ble for mye trafikkarbeid og sånn i episoderne. Så derfor sier jeg bare slapp helt av. Vi skal ikke bry oss om trafikken nå. Jeg kommer til å jobbe med det off-cam imellom opptak. I stedet for så skal vi sette opp nye fabrikker og sånn her. Vi skal prøve oss på noen sånne ressursgreier, tenkte jeg. Og så kommer jeg da til å fikse alle veier og sånn, som sagt, off-cam. Der er et par ting jeg må fikse, sånn som det spagetti-greiene her. Her litt grann spagetti. Det er ikke så mye jeg kommer til å endre på, men jeg kommer til endre litt. Og så må jeg prøve å finne et litt logisk system når det gjelder veien her. Jeg har prøvd meg litt grann med sånne timer trafikklys, altså at jeg lager trafikklys som på en måte timer seg selv. Nei, det blir helt feil måte å si det på. Altså, poenget mitt, jeg skal bare vise deg. Nå ble det litt med trafikk allikevel her, men jeg skal vise deg. Nå har jeg trafikklys her, så hvis jeg trykker Traffic Manager, så kan jeg ta Time Traffic Lights, og så kan jeg trykke der, og Next, og så kan jeg da liksom ta Add State, og så kan jeg da liksom velge at her så skal de kun kunne kjøre til høyre når det er rødt rett frem, her skal de da kunne svinge over til venstre, så skal det vare i så mange sekunder, og så tar vi Add på den, så setter vi ned en ny state, og da bytter om de to, og så sånn. Så hvis jeg da starter det, så vil det gå 21 sekunder på hver. Men jeg skal fjerne den nå, det var bare for å vise et eksempel. Så jeg har liksom lekt meg litt med det, og tenkte jeg kanskje skulle prøve det på denne veien her, sånn at trafikken ikke stopper opp, for han stopper opp her, det er jo ganske tydelig. Men det tar så mye tid, det er så komplisert, det er så mye tenking og sånn, når du skal time og sånne ting, så derfor velger jeg å gjøre det off-cam. Ok. Det jeg tenkte var ressurser, for jeg tror det er ressurser oppe her. Ja, det er det. Det er ore. Så det er en eller annen form for ore oppe her. Så det vi kan gjøre da er, skal vi se, hvordan gjør vi det egentlig? Er det bare å velge industriområdet, og så velger jeg da at det skal være, skal vi se? Ja, ore industry. Mine raw ore from Earth's crust and ship it to local businesses for further processing. Moderately increase the ground pollution and electricity consumption. Ok, så de bruker litt mer strøm, der er litt mer forurensing. Moderately increased tax income, så de betaler mer taxes. Det er jo bra, ikke det, mer pengemangel, men ja. Required natural resources or non-renewable. Så... Da går rett og slett tomt for ressurser til slutt. Da vet vi det jo. Ok, men det betyr at hvis vi skal ha noe her, så må vi jo ha en vei som går der til. Så vi må finne på et eller annet når det gjelder motorveien her, tenker jeg. Så hvis vi lager en avkjørsel her. Det er helt sikkert noen som kommer til liksom å klage på det at det er så mye veibygging, og det er så mye trafikk og sånn i episoderne, og bla bla bla. Altså, da sier bare det, altså, da ser du på feil serie. For dette her er Cities Skylines, og i Cities Skylines så er det helt normalt å jobbe med trafikk og sånn. Det er en del av spillet. Det blir litt som om du skal liksom se på en serie fra Minecraft, men så liker du ikke blokker.
For å si det sånn, det blir på en måte det. Det blir på en måte det. Jeg skal faktisk lage en som går under jorda her, som så skal komme opp her borte. Skal vi se, opp igjen. Nei, jeg må litt lenger bort først. Sånn, og så opp. Hvorfor ble du så rar nå da? Why? Ok, jeg kan ta den litt lenger bort, sånn. Der. Ok, da kommer den opp der. Greit. Og det som skal skje her, det er at da skal de kunne svinge av til høyre her, og så fylle den veien under jorda, og da kommer de opp her. Jeg ser nå at jeg kan faktisk koble... Ja, jeg kan koble... Se her, vet du. Se nå. Hvis jeg nå... Skal vi se, koble bakken, der er bakken. Hvis jeg nå legger en vei der, sånn, så kan jeg koble den veien på den veien. Jeg skulle bare likt å ha en litt annen sving, noe sånn denne duren her, ja. Det er noe sånn jeg ser for meg, ja. Oi, det så noe rart ut, men det funker. Så da møtes de der, og så kommer... Ja, ok. Det kan bli litt mye trafikk, men det er bare for å få en start, dette her. Og så kjører vi da... Ja, vi kjører... En medium vei? Ja, vi kjører en medium vei. Jeg var ikke usikker. For det kan bli en del trafikk her. Men vi skal ikke gjøre den feilen at vi ender opp med alt for mye trafikk igjen. Så vi skal ha en vei som går opp midt igjennom hele greiene her. Sånn. Flott. Og så tror jeg faktisk vi skal ha ganske heftige veier liksom på selve rutenettverket vårt, skulle jeg til å si. Jeg tror vi skal kjøre noen enfelts kjøreveiretning ting. Sånn enveis kjørte veier, hva de skulle hante. Vent litt. Først må jeg bare se litt. Hvor er det egentlig et år her? Skal vi kjøre der? Ok, det er over... hele greiene utenom her nede i hjørnet der. Den er god. Så vi skal ikke ha noe der da, vi skal ha det her oppi. Det er flott. Så hvis vi tar enveis kjørt vei som går ut her. Vi begynner med det. Og så vil vi at den skal gå... Vi vil at den skal gå langs fjellsiden her. Og så vil jeg at den skal snu og inn der. Sånn. Og så vil jeg at den skal gå videre her. Sånn. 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 Og sånn. Ok, så da er det altså enveis kjørt den veien, så da kjører de i sirkel der, ikke sant? Flott. Funker dette? Det er vel ikke noe galt nå? Altså, det skal vel i teorien fungere ganske greit dette? Hvis vi også da lager en vei som går over... Nei, skal vi se, jeg kan ta den litt lengre ned. Hvis vi lager den der, cirka, det tror jeg blir bra. Så gjør vi sånn. Så kan vi jo ha en innkjørsel her også, egentlig. Sånn. Ja da, flott det. Og så kjører vi den rett over der. Og så kjører vi en enveiskjørt rett inn der. Så nå blir det bare enveiskjørte veier her. Men jeg tror det blir en bra ting, for da har de liksom tre felt å kjøre på. Og da bør det bli flyt. Da bør bli flyt her nå. Skulle jeg tro. Ok, så lager vi en vei. Skal vi se om vi kan ta den her oppe. Lage en vei tvers igjennom sånn. Men, ja da, så flott. Sånn. Det er helt tilfeldig det jeg holder på med her nå. Jeg vet ikke hva jeg holder på med. Jeg vet bare det at jeg skal lage et eller annet industrigreier. Så vi gjør sånn, og så svinger vi denne rundt. Denne her ble rar. Denne ble rar, men det funker. Sånn. Ok. Vet ikke hvor mye vits det er at alt... Wow. Jeg vet ikke hvor mye vits det er at alt er... Wow, det var veldig vanskelig å si. Jeg vet ikke hvor mye vits det er i å ha bare enveiskjørte veier. Men det er bare så. Det er bare så. Ok, så velger vi industri. Oi, sånn. Stemmen min sprikker vist her. Ok, og så skal vi da ha industri over hele greiene. Men jeg skal ikke ha industri langs her, tror jeg. Så det betyr at vi skal gjøre... Vet du hva, jeg skal bare male den inn, jeg. Sånn. Vi skal ha industri der, men vi skal ikke ha industri der. Vi skal liksom ikke ha langs den der største veien, ser jeg for meg. Nå er det vel ikke noe spesielt med ressursene her, men det finner vi ut. Sånn. Og så kjører vi også da fabrikker på utsiden her.
Dette blir kult. Jeg er veldig spent på hva type fabrikker som kommer til å dukke opp nå, for jeg har faktisk aldri vært borti sånne ressursfabrikker og sånn i City Skylines. Jeg har vært borti olja, men jeg har liksom ikke vært borti det som har med sånne ressurser å gjøre. Jeg begynte å tenke på noe her nå. Hva hvis... Skal vi se... vi kjører den der til. Hva hvis det er sånn nå at... dette her vil... At liksom... Altså, det som er tingen er at det vil være lastebiler som stopper i veikanten sånn for å lesse av og på last. Og ikke håpe at det stopper trafikken, for hvis det kommer for eksempel en blokkering her, og O på den siden, så vil jeg si at ingen biler kommer igjennom. Så, kanskje det ikke er så god idé med investkjørte likevel. Men det finner vi ut etterpå. Det er bare en måte å finne det på, og det er å prøve. Sånn. Det er litt gøy å bare sitte og male, sånn som dette her. Sånn. Der. Ok. Sånn. Så blir det der. Og de to, og sånn. Da har vi vel fått på alt her. Ja. Oi. Skal vi se, her mangler det noe. Skal vi se, det blir borte ved her. Sånn. Da har vi det. Jeg er ikke blind nå, jeg det. Neida, det ser bra ut. Ok. Og så må vi sette opp en region. Det skal være en region over hele dette greiene her. Skal vi se, cirka sånn. Det var ikke regionen dette her heter, når jeg tenker meg om. Det er... Hva er det heter? Districts, selvfølgelig. Og jeg synes det stod My Square, så tenkte jeg... det var et dårlig navn. Ok, skal vi se. Og så skal vi da ha... Ore Industry. Så hvis jeg trykker sånn, så er dette nå Ore Industry. Nice. Nå er jeg veldig spent på hvordan dette her vil fungere. Ok. Vi trenger strøm. Uten strøm så kommer de ingen vei. Hva er det? En incineration plante. Og det som er tingen med den, det er at den brenner søppel og produserer strøm. Men den er jo ikke koblet opp til noe. Så hvis jeg gjør sånn, så får vi faktisk litt ekstra strøm inn i byen vår. Wow! Det er bra med full med. Skal vi se om vi kjører den opp der, og cirka der til... Oi, det gikk plutselig opp for meg at jeg har gjort noe veldig dumt nå. Jeg håper de begynner å bygge nede her først. Hvis ikke, så får de ikke strøm og sånn. Ok, da trykker jeg play, og så ser vi hva som skjer. Der er en del etterspørsel på fabrikker og sånn, så jeg håper dette går bra. Hvorfor er du sånn? Ah, der er jeg, ok. Ja, de begynner å bygge der. Ser ut som de har lagt inn en litt logikk i det nå, for jeg kan minnes at før i spillet... Åh, det er så kult når det er sånn kabler opp fjellsiden, jeg vet ikke hvorfor. Men før i spillet, så var det liksom sånn at de begynte å bygge bare sånn helt tilfeldig, og så fikk du alltid problemer med strømmen, men det ser ut som de har fikset det, faktisk. Ok, så da er det sånne ressursfabrikker da. Se her, vet du. Dette her er Box Factory. Hei, hva gjør du her? What? Box Factory? Hva skal vi med det da? Og her kommer der Ready to Wear. Ok, det holdes ut som en kles. Ore Corporation, der har vi noe i hvert fall. Copper Company, så de har funnet kopper her, tydeligvis. Ore Corporation. Det er en del av Ore Corporation det. Og det er bor. De driver bor og sånn. Så kult! Å, det er så stilig! Jeg digger det. Og vann! Selvfølgelig vann. Ja, vet du hva jeg bare har på play, jeg. Det går fort å... Det går fort å legge vannrørene. Kjører de i en sirkel sånn med. Og så går vi over der til, og slik, slik, og sånn. Ok, det virker noe rart, men det funker, det funker. Se her, det kom ut mye kult her nå. Her har vi Copper Company. Ready to wear, ja, og der har vi Mining Solutions. Her har vi Frank's Fish Stick Factory. Så han har bestemt seg for å bare parkere fabrikken sin her oppe og lage fiskepinner til hele gjengen. Ja, det er bra. Ore Corporation, Mining Solutions. Oi, det er store selskaper dette her, tydeligvis. Det er store selskaper som driver på her nå. Ore Corporation, wow.
Oi, har vi gjort noe? Oi, vi har jo glemt å koble veien på her. Det kan vi ikke ha noe av. Vi må jo koble veien på. Og så gikk det plutselig opp for meg at nå kommer de jo ikke ut her. Skal vi se. Vi må gjøre noe i denne duren her. Skulle du ikke få lov til det? Nei, det skulle du ikke få lov til. Skal vi se. Der. Sånn, da kommer de seg der til. Og så kan vi lage en vei som går nedover her. Det skulle jeg ikke få lov til. Nei. Jeg så i kommentarene fra forrige serie, eller de forrige 15 episoderne jeg lagte, så var det noen som sa det at det er en mod de kan installere, som gjør at du på en måte ikke er avhengig av at det er too steep og sånne ting, og liksom at det er bakker og sånn, det gjorde liksom ingenting, men altså, jeg har testet ut den moden, og det jeg ikke liker med den, det er at det blir så vanvittig mye stygge veier. Så jeg har litt lyst til å unngå det. Jeg har lyst til å unngå den moden. Hvorfor skal dette her være så vanskelig? Alltid vil ha en tunnel. Kan jeg få en tunnel? Please! Jeg vil bare en tunnel! Hvorfor kan jeg ikke rive? Gå vekk! Gå vekk! Jeg kan ikke rive noe. Sånn. Wow! Ok, vet du hva? De får bare kjøre ut her nå midlertidig. Så får jeg, som sagt, jeg skal heller se på veier og sånn litt mer off-cam. Og så kan vi heller fokusere på veier når... Nei, jeg fokuserer på bygninger og sånn når jeg spiller inn. Vi skal bare se det på kjøreretningene her nå. Altså, de kan kjøre av der for å komme inn, de kan kjøre av der for å komme inn, de kan kjøre... Ja, ok. Da stemmer det. Good. Men hvorfor er det ingen som kjører her? Er det ingen som vil opp her og jobbe, liksom? Dere må jo jobbe. Det blir ikke ressurser uten jobb. Eller folk, mente jeg. Ork Operation, Ork Operation. Wow, se. Så kult. Jeg digger detaljene. Det er så stilig. Jeg har satt og grublet litt ord på om jeg skal lage en liten serie fra anno 2205. For de som er interessert i sånne City-bilderspill. Altså, jeg har alltid sagt siden jeg var ganske liten, jeg, da, at City-bilders er de kjekkeste spillene, og jeg storkoser meg med City-bilders. Og det har vært kult å lage noe fra anno 2205, for det er veldig fremtidsaktig, veldig mye bra detaljer. Du kan bygge både på jordkloden, du kan bygge opp på Nordpolen, du kan bygge ut i verdensrommet, sånn som romstasjoner og sånne ting. Du kan bygge på månen, og det er skikkelig stilig. Så si fra i kommentarene. Bare si fra i kommentarene nå med en gang. Bare scroll ned, og så skriver du i kommentarene. Jeg vil ha anno, skriver du. Så ser vi om vi får til det. Hvorfor er det ingen som vil inn her da? Kjør inn! Jeg vil se om det fungerer dette her. Men det fungerer jo da. Altså, det må jo gjøre det. Jeg kan jo for så vidt bare spoida faktisk. Spida opp tida, og så se hva som skjer. Jeg skulle si spoler, og så ble det spoida. Eller et eller annet sånt. Her er det en klovn som skal på jobb. Det er en eller annen klovn som skal på jobb. Det er Albert Thompson som skal til Ore Corporation. Du har vært heldig med bilen din, du, mister. Jeg vet ikke om det er en klovn eller en hippie. Det var noe litt av en lakering. Ok, men han skal på jobb, så det er jo litt stilig. Oi, her kommer det en lastebil. Det er første lasten som skal ut, tenker jeg. Eksporteres, og her kommer noen ting som importeres. Så dette her ser ut til å fungere nå. Det ser ut til å fungere nå, skal vi se. Importing ore products to uranium. What? Driver de med uranium her? Og det kan ikke være bra. Det kan ikke være en bra ting. Det er da nødt til å være mye penger i. Ser jeg for meg. Det er ikke nok arbeidere. Not enough workers, make sure there is free residential area to allow people to move into the city. Men ja, vi skal ut via byen. Vi skal absolutt ut via byen. Jeg er litt usikker nå på hvor jeg vil... Jeg er litt usikker på hvor jeg vil bygge bygninger og sånn nå, faktisk. Jeg lurer på om vi skal prøve med på noe her. Vet du hva, det finner jeg ut frem til neste episode. Men, hvordan går det med køen her? Jeg synes køen har krympet litt, grann, jeg. Nei, vet du hva, se på dette her. Se på dette her, og se der kø her. Wow, dette her er... Det er jo alt for smal vei her, vet du.
alt for smal vei. Og se det med folk som skal på bussen. Oh my lord. Oh my lord. Jeg er nødt til å fikse bussene. Oh wow, jeg har mye jobb å gjøre imellom opptak her. Jeg skal ta og rydde opp i ting imellom opptak nå, folkens. Og så kommer jeg til å liksom forklare i neste episode mer eller mindre hva jeg har fikset og sånne ting. Jeg vet for eksempel en ting jeg kommer til å gjøre. Jeg er mest sannsynlig å koble denne veien her opp til den veien der. Eller et eller annet sånt. At vi får liksom enda en vei de kan kjøre. Uansett, du må trykke like hvis du vil. Det skal bli mer enn de 14 episoderne som nå er planlagt de neste 14 dagene. Og tusen hjertelig takk for at du abonnerer på kanalen min, for jeg setter jo så utrolig stor pris på det. Du er en lifesaver. Vi ses. Ta-ta!